Du ville ha vært på den sikre siden hvis du hadde valgt folkepølsa. Vi som en gang har opplevd 30-årene, vi vet at vi ikke vil ha de pølsene om igjen. Den gang fikk folk knapt nok lumpe. I dag får en pølse med brød, pølse med ketchup, pølse med løk og agurk, og pølse med sennep og pølse med potetstappen. Jeg venter ingen takk for det. Jeg ville bare ha sagt dere skulle ha vist nasjonale følelser og valgt våre pølser. Helt siden riksforsamlingen på Eidsvoll har vi fremholdt at pølsene blir best når man lager dem selv. Dette innlysende faktum kan ikke skjules ved hjelp av brød, ketchup, løk og agurk, og for den saks skyld også potetstappe. Det ville være å kaste folk sennep i øynene. Ta vår pølse med dem hjem, og fremtiden er trygget for dem. Jeg mener at jeg slår å glemme. Men jeg har slått å glemme at pølsa kan ses fra to sider. Den ene enden og den andre enden. Og skal pølsa bli god, skal det bli god, så må du stappes med litt akkurat i båen. Og da mener jeg ikke for mye potetstappe. Med pylsa vår er du aldri nævn, beste pylsa siden svarte dævn. Det er en skam hvordan man amerikaniserer og fortysker pølsene, hot dog og wienerwurst. Vi fraber oss stasjoneringen av fremmede pølser på norske bord. Vekk med utenlandske almisser, velg våre lyserøde sosisser. Jeg for min del har nå aldri hørt så mye pølsesnakk som det. Ja, det skulle da ikke være så vanskelig å forstå at den egentlige folkepølsa... Den egentlige folkepølsa, det er stabburspølsa. Stappa med hest og subsidia. Jeg hadde virkelig trodd at det skulle vært mulig å drive et saklig pølsesalg. Men når andre prøvde å grafse til seg folkepølsa mi... Ja, da måtte jeg i anstendighetens navn. Jeg tror ikke mitt syndelig liv har hørt verre pølsevev. Ja, det var da ikke vi som grafsa til oss folkepølsa di. Nei, det var det ikke. Det var du som snappa folkepølsa vår. Helt siden riksforsamlingen på Eidsvoll. Nå, jeg skal være litt forsiktig med å strekke seg lenger enn pølseskinner, ikke? Ja, jeg synes jeg er latterlig å høre dette skryt om folkepølsen, som om den skulle være lang nok. Det er vår folkesosiss som vil vinne i lengden. Jeg hadde ikke trodd det skulle bli nødvendig å måtte påpeke at en sosiss er mindre enn en folkepølse. Jeg kan ikke skyne. Jeg kan ikke skyne. Kvi for noen ting med etter 14. Når vi vet at det er han som i alle år har gitt oss bære slunkene pølser sine. Og så er det med andre som har stappa, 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 stappa. Jo mer jeg hørte av det der preiket, jo mer jeg tenker på jinta som lå alene på lørdagskvelden. Jeg må be om at man holder seg til pølsen. Nå, det er litt så greit å få ned flere pølser når den har snabben av den siste helt opp i hersen. Helt siden riksforsamlingen på Eidsvoll har vi fremholdt at skinnet bedrar. Hvordan svært er skinnhelighet vi er utsatt for? Jeg synes det er trist å være vitne til hvordan reaksjonære krefter har forsøkt å grafse til seg den folkepølsa som skulle være til deling for hele folket vårt. Jeg mener at det er ikke nok. Det er ikke nok at pølsa ser fristende ut utenpå. Hele folket har krav på å få vite hva som er inn i jord.
Og da hjelper det ikke at man dingler for nasen på en med aldri så mange feite fleskebit. Nei, skal det være på den måten i denne bransjen, så vil ikke jeg mer.